Hva er TG for deg? TG for meg frihet, spilling og kos med venner. Jeg så LAN, den helt. Men når du da hører, du inne i den tankegangen, veldig engasjert, så kommer noen andre og sier, jeg lagde det her i Cubase, sier jeg, og så synes du det låter 4000 ganger fetere enn det du lager, så det veldig lett å bli nedpå, og tenke at, ja, men da må jeg bytte til Cubase, for det Reason drit her, det funker jo ikke. Men senere da, så har du også folk som sitter i Cubase, nei, i Reason, som smeller folk som sitter i Cubase på plass, fordi de har engasjert seg, de har lært seg å bruke verktøyet sitt ordentlig. Det kommer ikke an på flyet, det kommer an på piloten. La oss prøve en artig ting her. Jeg snakker nå til deg, øynene lukket for nå. Når jeg ber å åpne øynene om et lite øyeblikk, så vil du føle at tunga di vokser og vokser. Faktisk, mens jeg prater til deg nå, vær oppmerksom på tunga di. Føl tunga di i munnen mens du setter deg bakom øynene lukket. Føl tunga di i munnen. Føl tunga i munnen din der, at den blir større og større. Føl tunga presser mot tennene. Føl tunga presser opp imot ganen. Og føl bare hvordan den blir større og større inn i munnen din der nå. Så stor at når jeg ber deg prate, så vil det være veldig vanskelig, for den tunga så stor og slapp i munnen. Så bare føl tunga bare vokser, vokser seg større og større. Selv når jeg ber deg åpne øynene, så vil den tunga være så stor og slapp, at det er veldig vanskelig, for det formulerer noe så 1, 2, 3, åpne opp øynene. Heisan, hva navnet ditt? Jeg heter Tia. Hyggelig å hilse på deg. Elvis selv. Og jo mer applaus du får, jo mer utagerende blir du. En stor applaus til Elvis! Elvis på scenen! Elvis på scenen! Og med en gang musikken stopper opp, så lurer du på hva i all verden er du driver med. Helt til slutt, hvis du skulle oppsummere TG med ett ord, hvilket ord ville det være? Kongen. Det beste i verden.